Fett er lagret energi som mennesker kan bruke til for eksempel å røre seg og holde i gang prosesser inne i kroppen. Fett blir også brukt til å lage livsviktig hormon og til vern av indre organ. Fett er bygd opp av tre fettsyremolekyl og alkoholen glycerol. Fettsyrer er kjeder med 10-22 karbonatom med en syregruppe i den ene enden. Figuren viser strukturen til en fettsyre. Karbonkjeden har syregruppa i enden. Denne måten å tegne på er vanlig å bruke når det er en lang rekke karbonatom. Mener du at du forstår denne tegnemåten, kan du trykke hopp over. Hvert hjørne representerer et karbonatom. Hver strek er en binding. Dobbelbindinger blir to parallelle streker. Hydrogenatom er ikke tegnet inn. En vet at hvert karbonatom skal ha fire bindinger. Da er det bare å fylle opp med hydrogenatom. I syreenden vil fettsyrene binde seg til et glycerolmolekyl. Denne prosessen frigir tre vassmolekyl. Fettet sine egenskaper blir bestemt av fettsyrene sin struktur. Det er vanlig å dele opp fett i tre grupper. Metta, enumetta og flerumetta. Figuren viser et fettmolekyl der alle karbonatomer i fettsyrene er bundne sammen med enkeltbindinger. Denne typen fett kalles metta fordi den er fylt opp med hydrogenatom. Det er tilråd å ete minst mulig mettafett. Mettafett kan øke innholdet av ugunstig kolesterol i blodet, som igjen gir øka risiko for hjerte- og karsykdommer. Eksempel på mettafett er smør og fett i kjøtt og ost. Enumetta fettsyrer er fettsyrer som inneholder en dobbeltbinding. Flerumetta fettsyrer inneholder flere dobbeltbindinger. Umetta fettsyrer er en fellesnemning for enumetta og flerumetta fettsyrer. Umetta fett finner en for eksempel i planteoljer som olivenolje og i fisk. Noen umetta fettsyrer er spesielt viktige for kroppen. Dette kommer an på hvor dobbeltbindingene er plassert. Denne fettsyra er en omega-3-fettsyre. Navnet kommer av at dobbeltbindinga ligger på det tredje karbonatomet fra enden. Omega-3 finnes i fiskefett og er et vanlig kosttilskudd. I denne sekvensen har vi sett at fett har mange viktige oppgaver i kroppen. Matvarer som inneholder fett kan være smør, kjøtt, ost, planteoljer og fisk.